Veldig lite begynner med ingenting. Men med litt kan du komme veldig langt. Av det vi lærer, skaper vi enda mer. Og husk på hvor alt startet, og vet da hva en skal ta vare på. Akkurat det er en balansekunst. Særlig for folk som beveger seg sakte og fort samtidig. Men det kan bli trøndere. Vi kan mye i andre også. Vi kjenner havet. Vi vet hvordan det oppfører seg. På botten, i overflata og i fjæra. Hva som flyter best. Og hva havet kan gi oss. Og så husker vi godt, vi trøndere. Noen forstår til og med hvordan vi husker. Noen andre hvordan vi lærer maskiner å tenke. Og hvordan vi legger en hel verdenshistorie inn i en mikrochip. Og selv om ingen husker det, så er det noen som vet noe om det første bålet, den første båten, og det første sverdslaget i Trøndelag for over 1000 år siden, da folk begynte å leve her. Hva vi lever av forandrer seg hele tiden. Vi finner stadig nye måter å utnytte jorda på, både der det er skrint og der det gror best. Sanger fra Trøndelag synges fra scenen, på radioen og i katedraler. Vi lager lys og varme av vatten, bølger og nordavind. Vi har skapt historie bestandig, vi trøndere. Og det skal vi fortsette med også. Bestandig.